Hallo alle sammen, og velkommen til min kanal. I dag skal vi snakke om noe jeg personlig liker veldig godt. Kaffe. Ja, kaffe, det er noe mange av oss drikker hver dag. Men har du noen gang tenkt på hvorfor vi drikker det? Eller hva det egentlig gjør med kroppen vår? I denne videoen skal jeg dele noen refleksjoner om kaffe, både noe litt vitenskapelig og noe fra mitt eget liv. Så ta deg en kopp kaffe hvis du vil, og bli med meg i 10-15 minutter mens vi snakker om dette fantastiske temaet. Ok, la oss starte med noe jeg synes er skikkelig fascinerende, og det er helseeffekten av kaffe. Du har kanskje hørt at kaffe kan være sunt. Det er mange studier som sier at kaffe kan være bra for hjertet, for hjernen, og til og med for å leve litt lenger. Men hvorfor er det sånn? Jo, mye av dette handler om noe som heter polyfenoler. Polyfenoler. Det er en type antioksidant som finnes i kaffe og i planter generelt. De hjelper kroppen vår med å bekjempe betennelse og stress. Men her kommer det som er litt interessant, ekstra interessant. Hvordan vi drikker kaffen, vår, det kan faktisk påvirke hvor mye vi får ut av disse polyfenolene. Jeg har hørt, og dette har jeg fra en som heter Dave Asprey, det er at hvis du spiser protein samtidig som du drikker kaffe, for eksempel hvis du har ost eller yoghurt til frokost sammen med kaffen, eller hvis du har melk i kaffen, det er protein i melk, ikke sant? Så kan proteinet binde seg til polyfenolene, og når det skjer, så klarer ikke kroppen å absorbere, ta til seg polyfenolene så godt. Så på en måte kan helseeffekten av kaffen bli litt redusert. Men hvis du derimot tilsetter litt fett i kaffen, og det er visst nok viktig at du visper dette godt sammen, slik at du får en sånn emulsjon mellom fettsyrene og vannmolekylene i kaffen. Og da kan du for eksempel bruke en teskje med smør, eller MCT-olje, kanskje kokosolje, altså en bulletproof kaffe, så vil det faktisk hjelpe kroppen med å ta opp eller absorbere disse polyfenolene bedre. Fett og polyfenoler jobber visstnok veldig godt sammen. Jeg er, som dere hører, ingen forsker, så jeg vet ikke alle detaljene, men dette synes jeg er veldig, veldig spennende. Så har jeg forstått det riktig? Hvis det er noen av dere i kommentarfeltet som har greie på kjemi, så skriv til meg. Men uansett, jeg liker best den første kaffekoppen om morgenen, og jeg prøver da som regel å skille kaffe og matinntak for å på en måte optimalisere dette polyfenolopptaket da, ok? Videre så vil jeg prate om noe annet som jeg tenker mye på, nemlig hvordan vi bruker kaffe. Som sagt så elsker jeg den første kaffekoppen om morgenen, men for meg så er kaffe aller best når det er et type verktøy, noe jeg velger å bruke fordi det gir meg noe positivt, litt som å spise en banan før jeg trener, fordi det gir meg energi. Eller som for eksempel å ta kokain før jeg går på klubben. Ja, det var en vits. Men du skjønner poenget mitt, ok? Kaffe, det kan være noe vi bruker bevisst, i stedet for at det bare blir en vane som vi ikke som vi ikke kan leve uten. Så jeg liker å tenke at kaffen
skal gjøre meg mer våken og gi meg bedre effekt av en morgenøkt der jeg må konsentrere meg og jobbe eller studere, eller kanskje trene fysisk. Jeg drikker ikke ekstremt mye kaffe selv, kanskje 2,5 kopp om dagen, men jeg må innrømme at det er litt avhengig. Avhengig, det betyr at du ikke klarer å være uten. Så ja, jeg er litt avhengig, for hvis jeg ikke drikker kaffe en dag, så får jeg fort litt hodepine. Hodepine betyr at jeg har vondt i hodet. Og det liker jeg ikke så godt å tenke på, fordi jeg vil jo ikke være en slave av kaffen. Jeg vil jo ikke at kaffen skal styre meg, ikke sant? Likevel føler jeg at kaffen gir meg så mye verdi at jeg ikke har lyst til å slutte helt. For som jeg sa, den første koppen om morgenen, den er jo magisk, synes jeg da. Er du enig? Så hvorfor skal jeg da droppe den når jeg ikke helt ser det store problemet med å drikke den, ikke sant? Jeg vet ikke. Men faktisk har jeg prøvd å slutte med kaffe en gang før. Det var for noen år siden at jeg bestemte meg for å ta en pause i 30 dager, bare for å se hvordan det gikk. Og vet dere hva? Det gikk faktisk helt greit. De første dagene, de var litt rare, fordi det var på en måte en vane som plutselig var borte. Men etter en uke så var det ikke noe problem, og jeg tenkte ikke så mye mer på kaffe. Kroppen min, den tilpasset seg. Den ble vant til det. Men selv om det gikk bra i den perioden, så savnet jeg på en måte kaffen allikevel. Ikke energien, men på en måte ritualet. Det å sette meg ned med en varm kopp kaffe og bare nyte øyeblikket. I den perioden så hadde jeg jo ikke det. Så etter de 30 dagene så begynte jeg å drikke kaffe igjen. Kanskje handler det om balanse. Jeg tror i bunn og grunn at kaffe ikke er noe vi må være veldig redde for, så lenge vi ikke overdriver. For meg så er det et lite verktøy, eller jeg liker å tro at det er et lite verktøy som gjør livet bedre. Og det er greit for meg å være litt avhengig. I hvert fall foreløpig. Så, hva tenker du om kaffe? Er det et verktøy, altså et instrument man bruker? Er det et verktøy for deg også? Eller er det noe du bare drikker uten å tenke så mye over det? Er det bare en vane for deg? Skriv i kommentarfeltet hva du synes. Jeg håper du likte denne videoen og lærte noe nytt. Kanskje noen nye ord på norsk, og kanskje litt om kaffe også. Hvis du vil, skriv en kommentar og fortell meg hvordan du drikker kaffen din. Drikker du med melk? Eller med smør? Eller kanskje helt svart? Uansett, takk for at du så på, og vi ses i neste video. Ha en flott dag med eller uten kaffe.